dem som ikke kan høre meg nå, rekk opp hånda! Torunn, går det bra? Er du sliten allerede? Vi har jo ikke kommet gjennom første sving ordentlig en gang! Torunn og jeg er ute og kjører! Det går jo dritfort! Ja, jeg merker det. Det er fordelen. Fy faen. Jeg kan rette blikket. Ja, det er bra. Det er det jeg kan. Jeg kan å sitte på. Oi, oi, oi. Nå kom jeg opp på målstreken, dere. Fy faen, jeg har vært reser. Hva skjer her, da? Yes. Skal vi ta det hoppet her, eller? Åh! Nei, nei, nei! Vi skal ikke ta den der. Vi har planer om å ta banerekord. Og det ser ut som vi gjør det. Ok, jeg har ikke helt noe gir. Er det sånn det ser ut på det her? Nå styler jeg det. Oi, vi er på 2,5 minutter. Ja, det er ikke gære, altså. Det er faen ikke dårlig. Litt lenger enn det. Kom igjen nå, det er snart. Vi skal bare bort der. Gled deg. Ja. Er du sliten? Ja. Du er ikke kjent på her. Du var kjempeflink. Vi klarte å... Trenger ikke Tour de France uten å ha Tour de... Torunn! Kongsberg! Tour de Kongsberg. Så her, ta deg litt drikke. Det er veldig viktig å fylle på. Og Lili sidelig, liksom. Stabilt sidelig. Ja. Der har du stilen inne. Jævlig bra. Og vi har syklet rundt der, rundt der, rundt der, ned der, rundt der, sånn, sånn, rundt der, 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 bortover sånn, der, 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 rundt der, opp der, rundt sånn, og hit. Jeg er sikker på en puls på 400. Jeg tviler ikke. Jeg har en ganske behagelig puls akkurat nå. Det var en veldig god tur. Ja, det er bra. Ja. Skal jeg sykle der hjem? Ja, nei. Nei? Du skal faen meg få sykle den runden selv. Åja, skal vi ta en runde til? Ja, det er greit. Hellige! Hellige. Du må ikke tro du slipper unna. Nei, jeg trodde det. Ja, nei. Ja, faen meg tror jeg. Tror kan du gjøre deg kjerka. Ok. Ja. Ja, men jeg... Du tror! Jeg går aldri i kjerka, så jeg tror litt ellers også, ja. Ja, ok. Ja, riktig. Ja. Tror jeg blir full av gummi nå? Nei, absolutt ikke. Men ikke styrer den runden. Ikke gummitasjen, men gummitørtel. Ut og reager. Er det tråk med her? Jeg er så sliten, jeg. Ding, ding! Å, sving, ja. Jeg bare, faen, hvorfor bremser du? Jeg trodde vi var på den andre strekken. Her har du gestringen til hele meg. I'm sexy and I know it. Wagga, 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 wagga.
Jeg gjør sånn som disse mopard-gutta. Ut med beina. Du får ikke tråkka, for det hjelper ikke. Jeg så sliten, jeg. Jeg dør. Her kommer vi. Det blir ikke flere runder, altså. Jeg liker slik sånn du sitter på. Jeg tror du slår rekken min, for å si det sånn. Ja. Nei, det gjorde du ikke heller, da. For jeg var oppe i svingen her. Nytter ikke. Ja. Jeg er sliten. Jeg dør. Ja, du fikk syra nå, ja. Fikk det første tråkka. Jeg klarer på å holde beina oppe. Hvilket hjul? Der, ja. Alt er på bett. Jeg tenkte vi skulle ta den andre. Det er flere bakker, ja. Over bak. Og så er det meg da som subber i tillegg. Jeg klarer ikke å holde meg opp, jeg er så sliten. Ikke trykk på noen knapper da. Nå har du trykket på nok knapper. Jeg har trykket på en dritt. Jeg tror du trengte den turen her. Faen, den er jo jævlig sterk altså. Jeg dro på bakhjulet med deg, så. Ja, det var knallstart. Nå skal vi starte mot deg. Ta kamera, da! For deg, da. En er mer irritert enn andre. Jeg er mest. Nei! Hva bor du da? Jeg bor på Kongsberg. Nei, jeg bor på Jessheim. Det er et stykke fra Kongsberg. Nei, vi har ikke gir, vi. Å, jeg bor på. Ha det! Ha det! Nå sykler han altså. Ha det!